Gå ikke glipp av pysjheltene på Disney Junior. Men nå er det tid for å gi favorittnattheltene våre en hjelpende hånd. Pysjheltene er i trøbbel. Skurkene er ute og herjer, og pysjheltene må stoppe dem. Kom igjen! Men alle kjøretøyene deres er satt ut av spill på grunn av manglende deler. Det høres ikke bra ut. Kan du hjelpe til med å fikse dem? Jo, klart jeg gjør. Vi er et team. Fantastisk. La oss komme i gang. Ninja-linoene lager kaos i vollgraven. De ødelegger alt på sin vei. Vi trenger Gekko-mobilen for å kunne jage den gjennom vannet. Men aller først må vi fikse den. Kan du hjelpe meg? Se på disse bildene av Gekko-mobilen og prøv å se hvilken del som mangler. Å redde dagen på vannet er ikke så lett som man skulle tro. Jeg tror du bør gi meg noen tips. Ja, så klart. Det er lettere å se hva som mangler hvis du ser bildene ved siden av hverandre. Dette klarer du. Helt riktig. Gekko-mobilen mangler halen sin. Halen hjelper den å bevege seg raskere gjennom vannet, sånn at den kommer frem i tide. Vi tok dere, Ninja Linoer. Bra jobba! Vi fortsetter videre til neste oppdrag. Månejenta har stjålet en gullmikrofon og planlegger å bruke den til å plage naboene. Å nei! Bort! Etter månejenta! Raskeste måte å komme seg dit er med uglesveveren. Men vi må finne den manglende delen først, sånn at vi kan fikse den. Med mine ferdigheter er det kjempelett. Se på disse bildene. Kan du se hvilken del som mangler? Har du funnet den? Har ikke peiling. Jeg har lett etter den overalt. Ta det med ro. La oss kikke en gang til og se om vi finner den. Helt riktig. Det er klørene som mangler. Ja! Med klørene kan vi ikke bare lande trygt, men også få tak i den stjålne mikrofonen. Ja vel da. Du vinner. Men jeg liker det ikke. Er du sterk nok til å fange enda en skurk? Bare gi meg tid og sted. Fantastisk. Da går vi videre til neste oppdrag. Pysjheltene, vi har en plan. Romeo har en ny oppfinnelse som gjør onde ting. Det er en laserstråle som får alt den treffer til å forsvinne. Dette er en katastrofe. Vi er nødt til å stoppe han før han får flere ting til å forsvinne. Til kattekjæra. Men det er noe galt med bilen. Kattekjæra mangler en del, så den er umulig å kontrollere og kan ikke brukes. Kan du hjelpe oss å fikse den? Er vi bare nødt til å samarbeide for å kunne stoppe han? Se på disse bildene og prøv å finne den manglende delen. Kom igjen, dette klarer du. Det skal bli! Helt riktig. Bilen mangler et hjul. Kom igjen, pysjhelter. Nå finner vi Romeo. Nå som vi har fikset kattekjæra, kan vi komme oss frem på et øyeblikk. Og Romeo slipper ikke unna. Ja! Vi ses, Romeo. Herlig. Vi klarte å fikse alt. Det var den siste delen som manglet. Ser dere? Kjempeenkelt. Jeg er så flink til dette. Takket være din hjelp, klarte pysjheltene å fikse alle kjøretøyene sine og redde dagen fra nattens skurker. Bra jobba. Godt jobba, dere. Ja! Du kan ha enda mer moro som dette. Og ikke glem å fortsette å se på pysjheltene på Disney Junior.